Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, eller for tiden roterom. Velkommen til Nina Syrom. Og i denne filmen så skal jeg vise deg hvordan du tegner og justerer mønsteret til denne blusen, som jeg ikke er ferdig med enda, fordi at jeg har ikke satt i knapper og knapphull. Ganske nærmt. Denne blusen har jeg tegnet ut etter Lutherlå sitt mønstertegningssystem, som de kaller det gyldne snitt. I det systemet så er det en gratisbrosjyre som du kan laste ned fra nett. Og hvis du er i den internasjonale Facebook-gruppen til Lutherlå, så finner du den der. Inni denne brosjyren så finner du også et målebånd, så du kan lage deg en sånn type midlertidig lineal for dette systemet, og tegne ut mønsteret. Her er det en vest, og jeg anbefaler jo da at du har tegnet vesten og prøvet den for å få en indikasjon på størrelser og innsnitt først. Og på baksiden her så er det da mønster til denne blusen. Det er bluse og en shorts. Hvis du ser på modellen her, så er det en veldig smal modell. Og min kroppsform er ikke beregnet for smale bluser. Så jeg kommer til å legge på så mye vidde at dette blir en komfortabel bluse til meg. Men grunnen til at jeg velger å jobbe med denne blusen, det er at det er et gratismønster som alle kan få tak i, sånn at du har mulighet til å teste systemet. Og da kan du lage den blusen så smal eller vid som du selv foretrekker. Den har korte ermer, og så har den krage med det som heter fast stand. Altså at kragen er i en del. I tillegg så har den brystinnsnitt, og den har 2 innsnitt på ryggen, sånn at det går an å få en fin passform på den. I denne filmen viser jeg deg hvordan du tegner av mønsteret. Jeg viser deg hvilke hensyn du tar i forhold til det vestmønsteret som du har allerede laget, og hvordan vi legger til sømmon og opprett nede, og hva vi gjør med ermene med opprett på de også. Jeg viser deg ikke hvordan du syr i denne filmen, for noe av hensikten her er at du skal få ferdig mønsterdelene dine, sånn at du kan beregne hvor mye stoff du bruker. Når du har beregnet hvor mye stoff du bruker, da kan du få tak i stoff, og da går vi snart videre på hvordan du syr blusen. Og som dere ser, jeg har jo bare å få igjen knapper her, så er min bluse nummer 2 ferdig, som jeg er veldig fornøyd med. Men som sagt, det er jo litt opp til deg hvordan du ønsker passformen. Så det må du ta hensyn til, og da sammenligner du med vesten du har sydd. Så prøv den vesten, og sjekk hvor løs du ville hatt en bluse i forhold, hvor mye ekstra eller hvor mye mindre ville du hatt i forhold. Da blir det på en måte standarden for hvor vid blusen din blir. For modellen her, hvis dere ser, så er jo det en ganske smal modell faktisk både på vesten og på blusen. Men greit, da skal vi i gang, og så skal jeg vise dere dette.
Jeg har tilpasset vestmønsteret mitt sånn noenlunde. Jeg har gjort kommentarer her, hva det var. Jeg skal altså heve livlinjen 2 cm og ikke ha innsnitt foran. Og det da gjelder de vertikale, ikke brystinnsnittene. Så her har jeg mønsterdelene mine, som jeg nå skal sammenligne mot blusemønstre som jeg har tegnet av. Men jeg vet allerede at jeg skal heve livlinjen 2 cm, så jeg kan begynne med å gjøre det. Så det jeg gjør da, jeg markerer meg 2 cm opp der, og 2 cm opp der. Sånn. Så løfter jeg den opp her, og teiper på plass. Sånn, jeg begynner med det. Så kan jeg strengt tatt gjøre ferdig fronten her først. Når vi har tegnet ut mønsteret vårt her, så har vi fått beskjed om at det nest ytterste punktet her, som er merket ut til 23, det er VM, altså foran og midte, altså midt foran.
Så den tegner vi parallelt med kanten. Og det her er kanten på blusen. I tillegg så står det her at vi skal tegne oss ut 4 centimeter, og den er skravert, så det betyr at det altså er belegg her. Men det som blir ekstra fint, det er hvis du legger på 1 centimeter ekstra på denne, som vi kan brette inn når vi syr. Og det er viktig å tegne alt dette inn med en gang for å få den fulle bredden når du skal finne stoffforbruket ditt. Så jeg vet at denne kanten her, det blir nå på en måte sårkanten min. Så jeg klipper opp langs denne, og så ser du jeg har ikke brettet inn, klippet, tegnet her, eller der. Det skal jeg gjøre noe etterpå. Dette kan du jo selvfølgelig også ta til slutt om du vil, men jeg synes det er greit å få de formalitetene på plass først. Skal jeg brette inn 1 centimeter her, og dette er akkurat sånn jeg kommer til å gjøre det på stoffet også. Denne centimeteren her brettes inn som det er jo ikke et sømmon, men en kant. Sånn. Og så skal vi igjen brette inn belegget, som er 4 centimeter inn hit. Og når jeg nå skal klippe ut her, og det kan jeg gjøre med en gang, men da skal jeg tegne på sømmon 1 centimeter rundt her. Sånn. Da. Da klipper jeg sømmene rundt her med denne bretten ferdig. Sånn. Da når jeg bretter ut igjen, så har alle så har alle deler her fått sin rette vinkel, fordi at de har vært med i brettingen. Ok. Da har jeg altså tatt høyde for her oppe. Her trenger ikke jeg gjøre noen endringer. Nå skal jeg finne da vestmønsteret mitt. Her er det. Og sånn som vesten satt på meg, så var jeg fornøyd med den vidden, så jeg vil gjerne ha en bluse som er den vidden som vesten hadde. Så for å finne det da, hvor vid den er, nå må dere huske, her har jeg lagt på 1 centimeter, så jeg må sammenligne den innerste blå streken her, med denne streken. Og jeg skulle altså ikke ha noe innsnitt foran. Så legger jeg den sånn noenlunde, for skuldersømmen er jo fremdeles skuldersømmen, og midt foran, skal treffe midt foran, og cirka her. Så ser dere at den er mye videre enn blusemønsteret mitt. Så det betyr at her må jeg legge til ganske mye.
egentlig så blir det jo riktig nå å ta livlinje på livlinje her, kanskje sånn der. Så jeg må ganske langt ut faktisk her for å få det til å stemme. Hvis jeg bare markerer meg et par punkter her. Sånn. Nå tror jeg ikke at jeg trenger å gå så langt ut her oppe. Fordi at jeg opplevde vesten så veldig vid under armene. Så jeg tror jeg kan ta inn der, og jeg prøver da vesten igjen, og så ser hvor mye jeg har å gå på. Men jeg vet nok at jeg trenger litt mer her nede. Så da tegner jeg inn nye linjer. Jeg tror livet her er viktigst, for jeg er ganske rett. Så hvis jeg egentlig gjør noe sånn, og så skår jeg meg inn her kanskje. Sånn. Faktisk enda lenger ut, ja. Sånn. Så tegner jeg nå disse bena ut her. Da tenker jeg det at det er for meg et fint sted å starte på forstykket. Så da legger du til sømmene rundt hele. Jeg liker å bruke 1 centimeter. Og så er det 1 centimeter rundt her. Jeg gjør ikke noe med lengden, for jeg skal lage en test først med dette. Sånn. Når det kommer til innsnittet her, så bretter jeg det. Sånn at disse bena treffer hverandre. Ja, jeg får brette andre veien. Noe sånt. Og da skal disse linjene treffe hverandre. Det er da av og til lettere å ta et rissehjul. Hvis jeg går herfra, og så bare graderer jeg den inn mot underarmen her. Sånn. Så nå er det den markerte, prikkete linjen gjennom alle arkene. Så pass på hvis du gjør dette, at du har et underlag som tåler det. Da er altså den nye mønsterdelen min her ser sånn ut da. Sånn. Og så må jeg merke der, og merke der. Da har jeg mitt første utkast til forstykket.
igjen så begynner jeg da på bakstykket med å løfte livlinjen 2 centimeter. For det var det jeg måtte gjøre endring til livlinjen. Sånn. Sånn. Og så hadde vi et kryss på der hvor vi stakk en pinn vår. Og der skal altså innsnittet gå opp til, eller cirka. Og innsnittet skal da gå fra punktet og parallelt med midt bak. Så da legger jeg linjalen min sånn at jeg får en rett strek her borte og treffer krysset der. Og da lager jeg senterpunktet, og hvis jeg ser noe her, så skal innsnittet ned til litt over kanten sånn. Og på vesten så ble det pent på meg når jeg hadde en dybde her på 2, altså 1 centimeter på hver side. Så det kommer jeg til å gjøre her også. Og da blir det enkelt for meg å se og breddeforholdet. Og lengden på dette innsnittet ikke sånn jeg bommet til litt. Dette tegner du nøyaktig, nå synes jeg. Sånn. Der. Sånn. Der. Der. Sånn. Så må jeg sammenligne bredden med vesten. Der. Men greit, den ser jo ganske lik ut som vesten bak, så jeg tror da at jeg ikke gjør noen endringer på dette. Jeg ser faktisk vesten er enda litt smalere. Men da beholder jeg blusen bak som den er, og så legger jeg på sømmen. Her skal jeg klippe mot brett. Jeg bruker 1 centimeter sømmen. Det synes jeg er lett å bruke når jeg skal klippe og stryke og presse. Lengden gjør jeg ikke noe med foreløpig. Nå var det bakstykket klart til en test. Det neste da er erme. Når det gjelder erme, så er det et par ting som jeg tenker er viktig. Det ene er at du må huske å markere hva som er fronten, og hva som er bak, så jeg markerer front. Og det finner du på mønsteret ved at det står en V foran fornet, så front der. Jeg markerer ekstra isettingspunktet på skuldersømmen, og jeg markerer i tillegg de 2 punktene på nedsiden, for her kommer jeg til å sette inn en holdningstråd til slutt,
eller du kan velge om du vil ha rett og slett noe rynketråd på toppen, bare for å rynke det inn. Jeg pleier å legge opp ermer med 2,5 cm kant, og det gjør jeg på den måten at jeg tegner inn allerede her på sømmene, 2,5 cm, sånn. Så renklipper jeg. Så bretter jeg. Der. Oi, sånn. Sånn. For det er jo sånn jeg kommer til å brette stoffet. Der, og når jeg nå går videre og legger på sømmen, så legger jeg det her. Så da skal det jo 1 centimeter på hver side her. Der. Og der. Og 1 centimeter rundt hele her. For når jeg da klipper rundt, og bretter ut, så får jeg også her helt rett vinkel på opplegget. Så den kommer til å bli rettet opp sånn. Kragen testsyrer jeg ikke, men du gjør det på samme måte. Du tegner av kragen og legger til 1 cm sømhornmynt hele. Eller det sømhornet du er komfortabel med, men jeg anbefaler 1 cm på vevde stoffer når vi skal sy de sammen med rettsøm og etterpå kaste over. Da har vi altså 3 deler. Vi har forstykke, bakstykke og erme. Så når jeg nå skal sy en prøve av dette, så syr jeg et halvt plagg. Så det betyr at jeg kommer til å nå rette her, langs midt foran. Og klippe ut mønsterdelen min slik til foran, og sy innsnittet. Da skal den sitte midt foran på meg. Så kommer jeg til å klippe da et halvt bakstykke. Og så kommer jeg til å klippe ett erme uten opprett. Så kommer jeg til å sy dette sammen uten opplegge noen ting, og så prøve det, og så ser vi hva som skjer. Dette var litt vanskelig å vise dere med klær på under. Men i og med jeg bare sydd en halv bluse, så kommer jeg ikke til å vise det uten klær på under. Så jeg skal forklare hva som skjedde. Når jeg har på denne, så sitter den egentlig ganske fint, størrelsen er fin, men når jeg har den bak her, jeg vet ikke om dere ser det, sidesømmen min, den er langt bak på rumpen, her. Så det betyr at i og med at vidden er grei, så må jeg altså ta noe fra forstykket og flytte over på bakstykket, sånn at jeg får sidesømmen i siden. Og da tenker jeg at jeg må flytte kanskje en 2,5 til 3 cm helt nederst, og så la den skrå inn opp mot innsnittet her oppe. Så det er en mønsterendring jeg skal gjøre, og da gjør jeg det nå. Da skal jeg legge til ca. 3 cm her nede, som skal gå opp i ingenting her oppe. Og da kan jeg jo velge om jeg regner meg ut fra sømmene eller fra
sylinjen. Men uansett så må jeg legge til sømmene etterpå, så jeg kan godt ta 3 centimeter her fra sømmene. Sånn. Og så skal den opp i, hvis jeg går til 2 her da, og så møtes den der oppe. Så blir det den nye mønsterlinjen min. Men vi må ta det fra et sted, for størrelsen var bra. Det er den nye linjen, inkludert sømmene. Og jeg skal ta det herfra. Så det gjør jeg på samme måte her. Jeg går inn 3 cm her nede. Jeg går inn litt mer her, og så tror jeg la det være. Så jeg skrår det opp i innsnittet her. Det gjør ikke noe om det blir litt løsere der. Sånn. Der. Og så er det kanten nede. Og kanten nede på disse blusene kommer jeg til å brette inn 2 ganger med 1 cm i hver brett. Så det betyr at jeg skal legge til 2 cm opplegg. For det går først 1 cm, og så går det 1 cm til. Og da gjør jeg bare sånn. Og da har jo du sjekket lengden først, hvor lang du vil ha blusen din. Sånn at du vet at det er lengden. Sånn. Og det samme på forstykket. Sånn. Og da må vi sjekke foran hvordan dette blir. For den skal jo fortsette bort til kanten av blusen som er her. Men dette skal da brettes inn igjen. Sånn. Når vi klipper det til for å få riktig fasong på belegget. Sånn. Ja, det var ikke store forskjell, for den var ganske lett. I tillegg så merker du ut kragen, og så tegner den av. Måler den og sjekker at linjen langs kragen er like lang som linjen langs halsen, langs halsåpningen. Når du skal tegne ut kragen, så fester du stiften din i punktet her. Hvis ikke så ville det blitt alt for tett inn i kragen. Så du fester stiften der, og så tegner den ut. Der også legger du til 1 cm sømmen på alle. Så skal vi snakke stabilisering, og denne blusen trenger stabilisering på 3 steder. På begge disse som er innbretten her, altså ikke den ytterste centimeteren, men på hele denne. Den ene siden blir det knappestolpe, så den trenger litt ekstra, og på den andre siden så syr du først knappene, så den trenger litt ekstra. Så for å lage den mønsterdelen, så måler du rett og slett bare hvor lang den er, ned, og den er 4 cm, og så stopper du stabiliseringen før du kommer ned til bretten her nede med sømmene, altså her 2 cm før. Fordi at du trenger ikke ha stabilisering i det som du bretter opp i sømmene. Så det er en del der, og det andre du skal stabilisere, det er kragen. Kragen skal du ha en stabilisering på, som går altså langs kragen og ikke i sømmene. Den kan få lov til å gå i sømmene her nede hvor vi syr den fast, men den skal ikke gå utenfor sømmene på resten av kragen, for vi skal vrenge kragen når vi ønsker fine spisse hjørner. Og du trenger bare å stabilisere underkragen, så da lager du en mønsterdel, eller du bare tegner av den, som da er stabilisering
Jeg tegner det med blått. Sånn. Og den klipper du også mot brett. Sånn. Sånn at den hele det området her. Og i tillegg, når vi skal stryke det fast, så skal vi klippe litt av hjørnet der. Vi skal klippe litt av hjørnet der, sånn at ikke det kommer med inn når vi skal vrenge. Det det du trenger av mønster til dette. Så når du da har testet ut, så har du nok deler til å legge det ut og finne stoffforbruket ditt. Ja, da så dere jo litt hvordan det gikk med den prøvingen min med klærrunder. Som sagt, prøv testplagget ditt med det du normalt sett skulle hatt under et testplagg. Som i dette tilfellet en bluse, sånn at du får testet det rett på huden. Men hovedpoenget mitt her var det at for meg da så ble jo sidesømmen helt på feil sted, så det måtte jeg gjøre ordentlig inngrep på. Og det har jeg gjort. Og en annen ting jeg har sett, det det at dette min bluse nummer 2. På første blusen så kom dette brystsnittet litt for høyt. Det ikke sånn at det gjør noe, for det går helt fint for meg å bruke den blusen. Og når jeg nevnte det for venninner som syr, så sier de ja, men det tenkte jeg ikke på i det hele tatt. Men for meg så ble det litt høyt. Så jeg har også senket av brystsnittet mitt et par centimeter for å få det litt lavere. Men jeg håper dette i hvert fall var nyttig. Det egentlig ganske morsomt å jobbe med mønstre på denne måten. For du får en veldig god kjennskap til mønstre som du holder på med når du har gjort det sånn. Og når du tar deg den tiden å tilpasse, så blir det bra til slutt. Og jeg opplever for min egen del at de tilpasningene som jeg gjør her, og selv om dere ser at det var ganske mye centimeter, fordi at jeg har gått fra en smal modell til en løs modell, så det mye mindre tilpasninger for meg å gjøre det her, enn å gjøre det i andre kommersielle mønstre som jeg har kjøpt, disse ferdige sånne tynne silkepapirene som du skal tegne av. Så jeg synes dette veldig morsomt å holde på, og nå har jo jeg sydd min bluse nummer 2, så jeg gleder meg til jeg skal begynne på nytt mønster, for nå jeg på en måte litt klar til å gå videre. Så da håper jeg at dere henger med på neste film også, hvor jeg skal vise dere hvordan vi syr denne blusen, men da bør dere ha nok til å kunne bestille den stoffmengden dere trenger.